et lite øyeblikk. Det franske flagget for meg foran denne restauranten er misvisende. Det har ikke noe der å gjøre. Beklager. Ha det bra. Her var det ikke mye som minnet om en fransk restaurant. Derfor har jeg også tatt ned flagget. I morgen så skal jeg virkelig lete etter det potensialet som jeg håper ligger der. Når han tok ned den franske flagget, ja, det var min stolthet å være fransk. Så jeg er litt skuffet over det. Men hvis han mener at vår mat smaker ikke fransk, så vi kanskje ikke fortjener å ha franske flagg fra en dør. Men jeg håper å få den tilbake.